Hallo! Hei, Sam. Ja, jeg sitter her og spiller karrieremodus. Og skal spille nå Champions League-finalen. Som forresten er i morgen. Da er det Chelsea og City som møtes i Champions League-finalen. Og vi skal ha en liten sending fra 5 til 8. Så følg med i morgen på YouTube-kanalen.